Un, dos, tres, fila. Hei, og velkommen til nok en bindebeskrivelse. Vi skal binde, det en av tre da. Vi har laget tørrflua, nå skal vi lage en klekker da. Det blir litt sånn klekker, cripple-type flue, men... Den kommer til å sitte helt perfekt i filmen, og igjen så det litt artig da, at vi bruker et materiale, og så begynner vi tre forskjellige fluer. Da. Det synes jeg litt kult, så vi får med oss hele nymfa og klekkeren og tørrflua. Så vi trenger jo da haremaske, samme haremaske som vi har brukt hele tiden. Og så trenger vi litt dubbing, og da har jeg jo laget dubbing fra... Dette er jo restet fra tørrflua på en måte da, når jeg sitter og begynner den. Så det her har vi jo dubbing ferdig mikset i kaffekverna vår. For tråd så bruker jeg Uni 8.0. Det her er vel en farge, det er kamelfarge. Jeg liker den brunfargen godt da. Så, ja. Krok, da bruker jeg TMC 2487 i størrelse 16. Jeg lager en liten klekker. Det kan være skikkelig giftig. Vi trenger en dubbing twister. Saks, that's it. Vi starter. Så her ser dere flua da, den jo ikke så himla dum heller. Jeg synes den ble råkul, ja. Med vingesekk og thoraxområde, litt mørkere thoraxserie, og bakkropp og hale. Så forholdsvis grei og enkel flue da. Klart det litt sånn småting her også. Så da begynner vi med denne klekkeren. Kaller serien bare en av tre. Dette da klekkeren. Klekker, skråstrikk, cripple. Ja. Sett inn kroken, og disse småkroka er ikke den stikka her så himla glad i, så jeg må faktisk sette den litt godt innpå der. Beklager det. Kommer den til å skyte den kroken pokkervold. Der. Begynner vi foran. Fester inn tråden. Så går vi til krokspissen. Klipper jeg der. Slik. Så skal vi begynne faktisk med å binde inn halen. Da går jeg helt ned til på linje med mottageren. Jeg ser mottageren inni der. Der, så begynner vi en hale. Og da har jeg brukt samme som jeg har brukt på tørrflø faktisk. Så bruker jeg den delen her oppe. Kinnet her, det var øynene. Og så har vi mellom nese, eller nesepartiet, og så har vi kinnet her. Jeg tar ut en liten, liten bunt. Så skal vi bare bruke noen få hår. Klipp ut den, dra ut underrullet, putte den i kaffekverneren. Ser du her, en liten, liten bunt. Ikke ha så mye her, altså. Ja, kan jeg se etter her da, du ser det er jo ikke akkurat veldig mye, veldig lite. Hvis jeg ikke har for mye, for da vil, jeg tror kanskje de her vil gjøre at... Klekkerne våre vil flyte bak, og det vil vi jo ikke. Så bare noen få fiber. Cirka samme lengde som kroken da. Bare en liten tutt. Vi begynner her nede. Bytter vi han. Klipper vi tråden. Så strammer vi, sjekker lengden. Den synes jeg faktisk ble litt lang. Vi skal ha litt kortere enn det. Da gjør vi en gang til. Titter den opp. Strammer. Sjekker. Ser bra ut. Så holder jeg de fibrene, og så prøver jeg nå å binde meg nedover med min mongoose-stikke. Ikke så himla lett, men vi får det til. Jeg skal gjerne ha den der. Godt stykke ned på kroken. Og så skal vi opp igjen. Sjekker vi den. Bare noen få fiber skal vi ha der, som hale. Ok, går vi opp igjen, så klipper vi da disse i full lengde av kroppen. Som er der. Der, vet du. Går vi opp til krokspis, og så skal vi faktisk dubbe bakkroppen. Og da bruker vi jo dubbing fra tørrflua, som vi kjørte i mikseren vår. Den er jo superfin, vet du. Og så skal vi prøve å lage en tynn og fin bakkropp. Så vi dubber på. Pass på at vi har lite på her nå. Det blir som den tørrflua. Vi skal ikke ordentlig
ligger der. Og grunnen til at jeg går ned og opp er jo for å lage, vi kan godt begynne der nede, men disse hårene her er såpass korte at det kan være greit å der, og så krysser vi tråden og går opp igjen. Det kan være greit å kjøre opp og ned, da får du en skikkelig bonsolid flue. Så vi skal opp til krokspissen, vi skal ha et toraks her, så vi skal stoppe der. Dette er en liten klekker, tar bort dette, putter vi på sånn igjen, sånn. Og så skal vi ha inn til vingesekk. Og da kan jeg også bruke samme område som vi tok ut av halen, for det er lange, lange, fine fiber. De fungerer utrolig godt som toraks, altså. Så jeg klipper ut en skikkelig stor bit. Det er ikke så lett for meg å vise på kamera her egentlig, men jeg tar bare ut en bit her, og så klipper jeg ut den. Må holde den med venstre hånda. Vi ser. Klipp ut en ganske røslig bit her. Sånn. Og igjen, all den underla der, den skal vi ha bort. For vi skal ha den til dubbing. Alt dette her. Det blir masse dubbing av den underla. Den er utrolig kompakt, vet du. Den underla. Så ta bort litt av den. Og lengdemessig nå. Si det, du. Hvis vi tar denne omtrent like langt som kroken da, der, så begynner vi inn den, så blir det akkurat passet til vingen, så vi begynner inn her. Tar tørn ved krokspis. Det går godt, altså ruller den litt rundt, så du får liksom spred den litt ut. Klipper jeg den. Begynner det stumpene. Ser avstanden jeg har her nå. Ikke gå helt ned, og så gå opp igjen. Så skal vi ha toraks. Og da har jeg brukt å bruke harøret her oppe. Helt her oppe. Det er kult, altså. Jeg er sikker på at vi kunne lagde, vært kult hvis vi kunne prøvd å få til en eller annen form for streamer med dette her også. Jeg tror håret blir for kort da, altså. Så nappet litt oppå harøret. Helt her oppe. Og vi trenger jo ikke mye, hvis det her var faktisk for mye. Vi må ta mindre enn det. Halvparten. Og spre det ut på tråden, og lag en tynn, tynn, fin dubbing. Dubbingball. Og da får vi et mørkere parti her, ikke sant? Og nå skal vi bare lage en litt tjukkere enn bakkroppen. Gå fram. Pass på å stramme opp. Og vi skal ikke gå helt fram, det er viktig. Stopp, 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 stopp her. Bare stopp der, gå tilbake igjen. Se at det blir bra, litt sånn tjukk og god. Kommer meg litt ned her så jeg ser. Der ja, stopp der, stopp et par centimeter, holdt jeg på å si, et par millimeter. Centimeter har vi ikke nå altså. Et par millimeter fra krokehøyet. Der, og så skal vi brette den kameraten her over. Og så ser jeg bruker tommeren, tar takken med høyre handa, og så bruker jeg tommeren bare for å få fibrene der de skal være. Så klipper jeg den fast, og dette er smått, folkens. Men en liten klekker i størrelse 16, det er gull, altså. Stram, og så løfter den, og så strammer jeg samtidig. For da får du kjørt den tråden helt inn mot toraksen, ok? Løp opp, løft opp. Stram, og gå og ta et tørn til. Stram. Og så skal vi ha noen tørn foran. 1, 2, 3, 4. Og så går vi tilbake igjen. Ta et par tørn der. Nå er det viktig med disse avstandene, for her skal vi nå lage en dubbingløkke. Yes, dubbingløkke. Liten dubbingløkke. Trenger ikke store løkker her. Skal jeg prøve å svive den rundt foran kamera? Det var jo sannelig ikke lett. Det går bra. Lykke til. Fest inn den. Flytter den fram. Så fester vi på dubbing-tvisteren vår, og så skal vi ha inn noen få hår. Og da bruker vi den delen mellom øya. Den delen her. Og vi tar ut lite også. Veldig lite. Bare en liten bunt. Ok? Jeg skal prøve å... Alt blir så mye trangere når du holder på med små fluer. Kamera står nærme. Jeg synes det går bra, ja. Snipp ut en liten bit her. Dette er veldig urødig, så nå rødder vi opp først. Ta bort dette til dubbing. Se her, helt rent. Ta bort alle mulige underhår. Flytter den over til høyre hånda, så tar vi inn de. Dette er bare en liten bunt. Vi skal bare ha noen få bein. Flytter den inn i dubbingløkka vår.
Og lengdemessig, jeg ser at det da er jo ikke akkurat veldig langt. Det er bare noen få tynne, tynne bein. Så vi sprer det ut, og den vrir seg der. Så jeg kan se noe. Og det er ikke lett å holde på med dette, altså. Og der, og så tar vi saksa. Så bytter jeg til den lange, fine, gode, skarpe saksa mi. Og så holder vi stramt, og så spinner vi. Det går fint da. Får det til, og slipper opp. Og se på de små beina. Haremaske, vet du. Det er skikkelig sånne naturfarger. Fiskefarger. Ok, så nå skal vi ta oss og hekle et par tørn bak. Kanskje bare ett tørn bak. Vi skal bare ha noen få bein, og så løfter vi opp her nå. Så har vi resten foran. En. Oi, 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 oi. Se på den da. Fy søren. To. Og da har vi akkurat nok plass til å gjøre ferdig og knyte fast tråden vår. Det er derfor det er så viktig å sette disse avstandene. Sånn når du har, det er ikke sikkert du har den kroken her, da, men hvis du har en annen krok, så er det viktig å finne ut av det her. Finne ut av avstandene, sånn at du kan, så slipper du å knote så fælt. Flett tråden bak, og så tar vi, har jeg en katt her nede som leker. Der binder vi fast den. Prøv ikke å få hår og sånn. Få ned alle mulige tamper. Og så skal vi prøve en bit finish bak dette kameraet her nå. Jesus. Det er jo ikke mye plass, men ok. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5. Og den ble jo vakker. Oh yeah. Min saks, hvor er du? Der er du. Jeg pleier å støtte saksa med fingrene, jeg liker det. Der, klippa den. Og vi har en av tre klekker. Si bare en av tre, vi. Jeg er jo inspirert av Thomas Ulrich, da, men... Så drar jeg alt sammen forover. Litt som jeg gjorde på tørrflua. Dra litt forover og sjekk halen. Og her også kan vi godt klippe. Jeg tenkte litt å klippe de beina under, ja. Vi kunne jo bare droppa det, men... Jeg har litt lyst til å klippe det. Da får du liksom... akkurat under, sånn at han legger seg på vannet. Så det, du ser, det er jo en litt sånn cripple-aktig type, da. Men jeg synes dette var en fin måte å gjøre det på, ja. Alle mulige fibre som du ikke synes skal være der, de tar du bare vekk. Men dette ble jo kanonfint. Sjekk den her, da. Liten, størrelse 16. Hare maskeflue. Hæ? Yes, må gjerne lakere her, men det sitter godt også med Vic Finish. Jeg skal love det. Nå strammer godt, så går det bra. Ok, folkens. Ja, så enkelt kunne det være. Det synes jeg ble rålekkert, ja, disse her. Bitteliten klekker. Tenker jeg nok funker bra. Det er jo en av tre, det ble jo klekkeren. Altså, nå har vi jo nymfa igjen, da. Så... det er jo ikke noe å vente på det. Jeg har sittet og mikset sammen nå. Neida, det er jo fluer som jeg ser kommer til å funke da. Jeg er ganske sikker på det. Så. Men jeg ville jo lage en serie med ørretfluer lavet av bare haremaske. Og jeg synes det ser rimelig bra ut nå. Her har vi tørrflua. Og vi har klekkeren. Og så skal vi lage nymfa etterpå. Okay? Takk for å følge med. Vi ses i neste episode. Hei!